I dagens ukens Bjartes hjørne skal Toremann og Steinermann gjette overskriften i en lokalavis fra der de selv kommer fra, nemlig Nordstrand Blad. Men altså, vi kommer ikke fra Nordstrand. Hæ? Nei. All right, men vi skal ikke dvele ved det. Før vi går videre så skal vi snakke med en av kveldens deltakere, nemlig Tore Sagen. Og Tore Sagen, hva følte du første gang du fant ut at du var i slekt med skuespilleren, komikeren og kunstneren Steinar Sagen? Jeg tenkte vel ikke så mye på det da, men spennende. Ja, veldig spennende. Jeg har dessverre ikke tid til å snakke mer med deg, Torunn Sagen, for vi skal videre i dagens ukens Bjartes hjørne. Ja, har dere forstått oppgaven, gutter? Ja, hvis jeg har hørt den. Jeg vet ikke om jeg har hørt den. Det skal gjette overskriften. Ja, det var det jeg skulle gjøre. Ok, jeg må nesten be dere lukke øynene og ørene. Kanskje lukke ørene først, og så øynene. Ja. Producer, hva er overskriften? Følelsen et gammelt godstog passerer forbi. Ok, greit. Takk skal du ha. Publikum, er dere klare? Ja! Producer, fjern overskriften! Fantastisk publikum. Veldig, veldig bra. Hva er overskriften til dette bildet, gutter? Gutter, ta av! Ja, jeg må følge med. Hva er altså overskriften til dette bildet? Hva med? Mann brukte penis som selfie-stang. Ja! Det er min type humor, men det er dessverre helt feil. Ja. Tormod har klart å gjenskape lyden av Benedikte Adrian på lørdagens stjernekamp. Ja. Håndballtrener fortviler. Camilla Herrem sluttet aldri å synge Tore Tang. Feil, Tore. Beklager. Jeg tror det er dum fotballspiller glemte ball da han skulle ta innkast, kastet hodet, døde. Er det? Det er knakende godt forslag, Steinar, men det er ikke helt riktig. Mange, mange gode forslag, og jeg må dessverre stoppe dere der. Riktig overskrift er... Føles som et gammelt godstog passerer forbi. Ja... Det var ikke lett å gjette den der, gutter. Nei, det var fin overskrift. Ikke sant? Utrolig hyggelig å prate med dere, gutter. Kveldens vinner er faktisk Tore Sagens bror, Steinar Sagen! Kjenner jeg det rett, Steinar, så er du sikkert ganske spent på hva du har vunnet. Det kan du banne på. Ja. Men ikke på norsk TV. Ta en titt på dette. Hei, Steinar. Har du lyst til å drikke så mye Pepsi Max du vil, uten å få høre av andre at du er usunn? Det kan du nå med drikkejakka. Den ser ut som en helt vanlig jakke, men inneholder flere liter med Pepsi Max. Med dette integrerte pennesugerøret kan du sitte i møter og la diskusjonen gå sin gang uten at noen ser at du slurper i deg litervis av det deilige brune gullet. Du får også med deg dette mobilsugerøret. Andre tror du prater i mobilen, men du bare koser deg og drikker massevis av Pepsi Maximus. Gratulerer, Steinar! Nam, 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 nam.